finnes. Det vet veldig godt både Harald og Harald. Og man skal man få folk til å tøe opp og åpne seg, kan det godt være lurt for eksempel dra på hyttetur. Der slapper folk av, og så roer seg ned, og garden faller, som vi sier på TV-språket. Og derfor vil vi lage et før åpne oss, vil vi lage et slags sommerøya-program, hvor to voksne menn, sånn som oss, får en gjest på øya, og vi bestemte at vi skulle dra på hytta til familien din, Harald. Og jeg var litt overrasket over at du tilbød at vi kunne få lov å komme til å åpne din dør da, på hytta. For du er liksom kjent, i hvert fall, sånn som jeg kjenner deg, for liksom, skal være på din måte, og redd for at ting skal bli ødelagt og litt sånn. Ja, skjønner du? Litt sånn teit, jeg har nok vært litt sånn før, åpenbart. Men da, vi har også vært veldig uheldige med de som har vært her, som far pleier å si. Det er folk som tøyer strikken. Og som ikke kjenner noen grenser. Som far også mennesker, pleier å si. Ja, som far også pleier å si. Ja. Og jeg bare gi et eksempel. Da, for eksempel, bak hytta ved vasken her, vet du. På nordsida der så har vi en sånn tørkerull, papirtørkerull. Tror du noen gang det har skjedd at for eksempel en barnefamilie kom på besøk, og de har med seg, hei, vi bruker ofte så mye tørkerull at vi har med en topack med tørkepapir. Nei. Tror du det? Nei aldri. Nei. Så det er liksom... Akkurat der vi inne på liksom kjernen her. Ja, så var jeg sånn før, litt sånn engstelig på det, men ja, i hvert fall er vi inne på noe av det som la en demper på konseptet vårt, og som gjorde at vi bare lagde ett program i serien på Sommerøya til Harald med Bertine Søtlitz. Ja, nå er det en halv time til Bertine kommer, og vi skal lage lunsj, vi skal lage god omelett, og vi skal kose oss. Og jeg er matlagingssjef. Så har du noe salt og pepper her nå, krydder? Ja, vi har hyttesalt og hyttepepper, liksom. Det er til høyre der. Se her da. Ja, her er bra. Her er masse. Ja. Godt krydder. Salt og pepper. Altså, den trenger vi ikke. Den kan jeg ta. Olje her kan jeg ta. Her er det positivt lavet, ikke sant? Ja. Akkurat det jeg visste kom til å skje. Bård sa liksom sånn, vi skal betale for alt, som allerede nå, så tar han av hyttesalt og hyttepepperet. Hyttesalt, liksom. Det er jo... Ja, jeg visste det kom til å skje, det er bare det. Så, men det er greit. Det er bare det at liksom, ta det for gitt, det er sånn... Inn med det. Sånn, det begynner å gjøpe seg. Så, altså, melken holder seg ikke så lenge hvis du har den i den der... Det er greit, jeg måtte legge deg. Men Bertine Søtlitz, hun er jo en alle liker. Hun er jo, hun gir ut CD, hun gjør et bok, hun er veldig flink. Hun er en sånn flink pike. Er ikke enig her da? Jo. Og det flink pike-greiene, det skal vi få henne til å legge vekk. Og så vil jeg at hun skal miste kontrollen litt, for da er hun seg selv. Hvis du er ferdig med å ta inn i kjøleskapet, du kanskje kunne lukke igjen, for ellers må far jeg is av. Og da må vi ta ut alt og putte det i sånne frysebagger og... Vi lukker igjen. Men det vi vil er at du skal miste kontrollen, altså du skal ta en bløtekake og en øl til frokost, du skal slippe en brump, du skal liksom være i sånne rampe-Bertine, sånn, og seg selv, liksom kaste et sanitetspinn i do, være liksom ikke... Jeg er enig med det med brump på det, men sanitetspinn i do... Det var bare et eksempel, så det er med, men du egentlig skal slippe være seg selv, miste kontrollen. Selvfølgelig. Og det skal vi prøve å få til. Pass på bøya til Ramstad da, bare. Slapp bare, da. Nå er det viktig. Det er flitt veldig grått ut da. Ja, det går bra. Kan du sette den i fri? Ja, velkommen hit, Bertine. Vent, hun kommer. Ja. Hilsen bare, ja. Hei, hei. Velkommen, her skal du kose deg og ha det hyggelig. Eneste du må huske på er at det er en utedo her, så ikke kast sanitetspinn i den utedoen. For det er sånn skilt der hvor det står sånn, dette er en gammel dass, derfor er det ikke plast. Det er plast til moderne plast. Du, det er fin overfart. Ja, så bra. Vi skal kose oss, vi gleder oss fryktelig. Men det går bra med platta di, Bertine, det er veldig fin. Særlig den singeren din er jo, den er veldig, veldig fin da, Adore Me. Jeg er veldig fornøyd med den. Ja, den må du være fornøyd med. Mother's running naked to the woods again. Og det tror jeg er Mother's, det er Bobby. Det er Bobby? Mm. Ikke Mother's. Det er Mother's. Det er alltid vi, vi har gått sånn på Mother. Ja. Mother's. Det er syng den først. Syng den med Bobby. Bobby's running naked through the woods again. Nei, det er Mother, ja. Mother's running naked through the woods again. I see your face with someone else in face. Er du ferdig med en rekonsommer? Ja, det er, ja. Du må sette deg den her, liker du også. Ok. Nei. Nei. Jeg vet ikke, du har vært litt rekonsommer. Ta den liten litt. Skal jeg smør på, eller? Nei, det går bra. Du har liket å sette inn smør, ja. Nå holder seg jo.
Bård er mye bedre, liksom. Det jo ikke noe... Ta og snakke litt om her, da. Bare, vil du skjerpe litt mer champignon, du? Ja. Ja, bra. Gud, det er jo ta nå, det funker ikke helt bra. Du må slappe mer av. Jeg klarer ikke å konsentrere meg. Du snakker om far absolutt hele tiden, og gutta. Absolutt hele tiden. Ja. Og det viktig nå at vi konsentrerer oss litt om matlaging. Ikke sant? Ok. Ja. Okay. For det, vi har ikke fått vite noe enda. Vi får bare vite at den fra Oslo. Det en som fra Oslo, ja. Men det det jeg kommer fram før i andre intervjuer. Ikke alle intervjuer, men veldig mange tar det for gitt, liksom. Ja. Nå slapper jeg med far, og så lager mat. Ja. Har du hytter, Berline? Vi har en liten hytte i Stavanger. Har du det? Det er enda mindre enn denne. Er den enda mindre? Mm. Ja. Ja, da begynner den å bli trangt. Så må du lage på en ting. Og det er den. Ja, den, ja. Ja. Ja, ja. Jeg vet at det liksom ikke er sånn, det står ikke noen eller henne, eller sånn fjonge ting, men det er koselige ting på hytta. Men er det en bruksgjenstand, eller er det en... Det er en pyntegjenstand, Bertine Settlitz. Og jeg må se på den der Settlitz-gjenstand, bitte liten knøttehytte med sånn zing, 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 rare. Du trenger ikke å ta personlig at jeg spør om det. Nei, det gjør jeg heller ikke. Jeg bare lønner å sette ting litt i perspektiv. Så... Nei, vi kan godt bare... Kan vi ikke bare rydde den bort, da? Disse er så veldig forsynende. Skal jeg ta en ro? Ta en ro, ja. Ja. Er det bedre at det er dårlig humør, eller at det er dramatisk for å skrive tekster? Ofte er det er greit å ikke være kjempeglad, liksom. Det er ofte... Det er spennende, det er ikke noe... Gå, ta de brikkene og bare sånn, ærlig, så er det slutt. Det er jo sånn særlig. Når vi bruker brikker, så er det dukt på, liksom. Men det er myt, sa du, at... Ja, du skriver dårlig når du er veldig glad for deg, er dårlig for deg, sånn. Ja, jeg synes egentlig det. Man har jo et veldig stort register, på en måte, så jeg tror det er like bra å... Det er helt sikkert at jeg har det registret, ja. Jeg fatter ikke at det er så innmari vanskelig å sette den på den brikken der. Vet du hva jeg foreslår da? Jeg foreslår at vi bare setter... Se her allerede, hvis vi setter bare sånn litt felt, så kan du sette den i et eller annet sted der, da. Vi fortsatt snakker når vi... Ja, nei, jeg kom litt ut av den, men... Kanskje vi bare skal holde at vi ikke skal sette... Jo! Vi trenger ikke sette den på. Nei, det er ikke meningen at det skal være sånn. Mm. Det er bare når du setter det sånn at det er like før du holder på å vippe. Det er vel ikke nødvendig. Det er der du kan sette den, der, det er 100 steder. Du må ikke sette den akkurat der. Nei. Da blir jeg sittende og... Ja. Det er ikke sikkert vi får låne hytta noe mer. Og da er det ikke sikkert dette blir noen serie i det hele tatt. Og da er det ikke sikkert dette blir sendt i det hele tatt, Bertina. Så det er din egen interesse. Eller deg også, Bård, at det er... Veldig mye promo og sånn. Bertina. Nei, det er... På meg virker det som en sabotasje. Jeg fatter ikke. Altså... Ja, men jeg skal bare... Jeg gjett og slett teiper det fast, så du slipper å tenke meg på det. Så da... Men... Å få sånn eget band, er det... Skal vi gå en tur på byen, tusentur? Ja. Jeg skal bare låse hytta så lenge. Ja. Ja. Det er ikke nødvendig, det er alt. Vi skal ikke være lenge borte. Jo, men du vet aldri. Bertine Settlitz og Bård. Ja, for noe. Vet du hva som var oppe hytta her? Far, han er veldig skuffet. Og faren er kommet. Han er veldig, veldig sint. Faren min har kommet. Far var på do, og i det doen så lå det et sanitetsbind som far har plukket opp. Er det ditt sanitetsbind? Det er bra, det er brudd på flink pike-greier. Nei, dette er ikke noe brudd på noe flink pike-ting i det hele tatt. Dette her har ingenting med det å gjøre. Dette er helt sykt. Dette er brudd på hyttereglene. Skal jeg si deg en ting, Bertine Settlitz? At selv om du prøver å... Du er fortsatt i det flink pike-tingene hvis du prøver å være sånn... psykopat-drittsekk, og kaster sanitetsbind i andre store. Hvis det er det du tror som er en løsning på det, så er det ikke det i det hele tatt. Det er bare verre enn noen gang. Ja, du står i vannet med sko og alt på. Ja, det sier litt om å... Så sint er jeg at jeg ikke merker det. Men du tror det over. Tusen takk for det. Det var veldig hyggelig. Tusen takk for nå. Tusen takk for nå.